Før en ny stor fabrikkhall ble bygget på Bryne, hvor det i dag er ansatt 170 mennesker, inkludert kontorpersonale, og hvor man monterer 230 brøyt ekstremmaskiner per år, altså ca. halvannen maskin om dagen, og 50 stykker årlig av en vesentlig større maskin som arbeider på samme prinsipp. Brøyt X3 heter den. For å få en slik stor produksjon i gang, måtte brødrene Søyland ta seg mange turer utover Jæren og søke hjelp. De tenkte, hva er det vi har her på Jæren av mennesker og maskiner med kapasitet til å påta seg å lage deler? Små og store, kompliserte som det hydrauliske anlegget, eller enkle som en trehylle i førerhuset til å ha karter og papir i. Og de fant folk og maskiner. I alt har de i dag 40 underleverandører, med drøye 100 mann i arbeidet spredt utover hele Jæren. Og hver dag kommer det inn deler til den store samle- og monteringshallen i hovedverkstedet. Her er Brøyt X3, storebror til den første brøytmaskinen. La oss besøke noen av de mindre verkstedene som er med på å skape brøytmaskinene. Får jeg lov å forstyrre litt, Bryne? Vær så god. Du har vært delprodusent hvor lenge nå for Søyland-brødrene? Startet i 1960. Ja. Gjør du noe annet her i dette verkstedet enn å lage deler for denne gravmaskinen? Nei. Det har vært mer og mer etter hvert, og nå er det faktisk bare dette. Ja. Hva skjedde i denne smia før? Før dere begynte med det? Da var det reparasjonsarbeid av hovedsakelig landbruksmaskiner. Mm-hmm. Hvilke fordeler finner du ved det å være delleverandør? Fordelen den er at det ble ikke dødtid. Nei. Mener du det var mer dødtid før da du drev med reparasjonen? Ja, det vil automatisk vært mer dødtid når en driver med reparasjonsarbeid.